Hallaballa, chill og film her. Yay. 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 Tirsdagsvlogg for første gang på veldig lenge. Ja, Det var en liten avbrytelse der. Ja. Ja, vi kjenner en sola bak oss, og det er litt irriterende. Ja, men da bare... Ja. Åh. Ja, samme. Det vi skulle bare si... Ja, samme. Vi skal bare si noe. Det vi skal bare si er det at vi skal ha en livestream om ikke så veldig lenge. Og da skal vi dele ut noe fra Tørst, som er det energidrikk, den energidrikken som vi hadde en sånn... Ja, de vet nok helt sikkert hva det er. Det var mange videoer fra Tørst. Eller ja, mange to. To videoer, ja. Ja, i så fall, det blir kult med livestream, og dere kan være med og spille og sånne ting. Og hvis dere har lyst til å vinne i den giveawayen, så får dere mer informasjon på livestreamen. Ja. Vi vet ikke helt enda hva vi skal dele ut, men vi har i hvert fall fått lov av Tørst til å dele ut noe til dere. Så det blir Tørst giveaway. Så faktisk, en av dere kan det hende at dere faktisk får prøve energidrikka før det kommer ut. Stiller jeg ikke det? Mm-hmm. Så da vet dere bare sånn raskt om det. Og så kommer det mer video senere. Neste uke så kommer det UKM-vlogg. Fordi jeg skal nemlig jobbe for NRK og TV2 og sånne ting. Med flere forskjellige bransjer. Kanskje VG og sånne ting og... Aftenposten, kanskje. Det kommer an på Telemark, det som kommer. Telemark, ja, det er mest sannsynlig. De er ikke så store rundt nei, i Norge. Nei, det er ikke det. Så de vet nok... Bak på bussene så står det at Telemarksavisa er flest lesere i Telemark. Det står bak på bussen. Hvor kult er ikke det? Ja, det er kjempestrykt. Så skal vi jobbe med det, og da kommer Sondre til å hive med seg vloggkamera, fordi jeg skal nemlig jobbe med kamera og artistvignetter og sånne kule ting med NRK, så derfor det ser masse derfra. Det kommer til å bli 2 eller 3 vlogger. Det kommer til å stå der fra første videoen, for da kommer det til å stå det er, første av tredje. Det er slitsomt å holde kamera. Kan du gjøre holden? Ja, ok. Første av tredje video. Så det ser de da, ikke sant? På første videoen så vet de hvor mange som kommer. For da står det enten første av tredje eller første av andre, ikke sant? Mm. Så kommer det 2 av 2 videoer som er ute. Så da finner de ut det. Men det blir kult i hvert fall, da får dere se noe fra UKM-greia og så videre og så videre. Og så kommenter nedenfor om dere har noen tips til serien, for vi er helt tomme for ideer, sånn helt ærlig. Men det kommer jo snart en dritbra ja. Kortfilm. Ja, det blir den største kortfilmen innenfor månedsketsjen vi skal lage. Ja, største og største, 3 minutter. 3 minutter. Kanskje ikke så lenge. Men den plotten dere får se, den er helt... Den er helt syk. Ja, så det blir jæklig kult. Vi skal få med skuespillere fra drama og Statello langt ut i hytte heita. Skal ikke bare bruke Thomas Hafsun og Sondre Valaristo. Ikke denne gang, nei. Nå blir det litt mer seriøst. Så den kommer ut på kanalen om cirka 4 uker. Det er ganske lenge til, men det er verdt det. Så dere kan sitte i den stolen dere sitter i dag og sitte og vri fingrene deres unna og bare sitte og tenke på at nå kommer det en månedsketsj om 4 uker. Og selv om det er 1. april for oss i dag, så ljuger vi ikke når vi sier alt det her, fordi den kommer ikke ut 1. april. Nei, den kommer ikke ut 1. april. Vær glad at tirsdagsvlogget ikke kom ut 1. april, dere. For da hadde vi sagt noe ganske brutalt. Men uansett, legg gjerne en like hvis du likte videoen og kommenter hvis det er noe lurer på, eller har noen tips, så kommenter nedenfor etter andre serier som dere eventuelt kan tipse oss med. Så snakkes vi senere, folkens. Husk å kommentere om du har lyst til å bli statist i Tidsparadoxe-serien. Ja, jeg har bare fått én person som har svart. Hallo! Kom igjen, det er flere som vil, det er jo gæren. Så snakkes vi senere, folkens, koser videre. Så snakkes vi, kanskje dere ser meg på Farmen i år også. Så snakkes vi. Hæ? Ja. Ja, faen. Jeg skal bli kanskje statist i Farmen. Ja, jeg skal kanskje bli sånn der guttunge på markedet. Nei, seriøst. Ja, og nei, da skal jeg være med jævlig. Hver onsdag under nei, innspilling i Bamble. Så da må dere følge med i... Bamble? Ja, på Farmen. Ja, du kan søke du også. Det er dritfett. Det blir så kult når vi skal være med, eller jeg. Jeg, ikke han der, men jeg skal kanskje være på det. Hvor fett er ikke det? Så stay tuned for Farmen. Det heter Kjendisfarmen i år, faktisk. Kampen for tilværelsen. Så yes, men det er greit. Fett er det uansett. Ja, så takk. Så er det faktisk koser min. Så snakket de. Shalla jævel. Hvordan stopper jeg den jævla recordingen? Åja, det er touch, ja.